Stig på, bare stå på jordverket der, du. Hva heter du? Vibeke Bruland. Og hva skal du synge for oss? Jeg skal synge folkevise som heter For tolv. For tolv? Ja, den heter Tolv. Tolv, ja. Ja. Ja, for dere vet, folkemusikk jo også popmusikk. Åh, jeg vet det. Vær så god, syng. Ja. Ram dari ram dari ram dari dari ram dari ram dari dari. Og gutten og mann skulle ut og hogge tolv, men ventet seg opp der i jula. Og som de kom seg styrke på en vek, så sto der en filefant og spela. Og filefanten spela og fela og sång. Filefanten dansa, så filestasjen slång. Hau, her er lys, der er det. Stopper deg der, altså. Thomas. Nei, altså, hvis musikk kan være popmusikk, men da må du gjøre litt sånn Pogue-samling, og lage poplåter med Aksjon. Skulle jo gjerne hatt et teknoarrangement til denne sangen ja, men, her, men ja, dere men vil jo ha det akkapella. Ja, men ren sånn visesang blir bare ren visesang. Jeg får ikke noe, det er ikke popmusikk da. Å jo da, det er det. Så nei, det er ikke det. Å jo da. Å nei. Jeg skulle så gjerne ha trekspillet mitt og nettet. Kan ikke du bare la oss prate? Bare la oss prate. Det er ikke det, du må høre på hva vi sier. Jo da. Gåte har jo laget masse bra. Vi kjenner veldig godt til Gåte, men la oss prate. La oss prate her. Ja, har du ikke seire? Ja, har du lyst til å høre på det vi sier, eller har du lyst til å prate selv? Egentlig har jeg lyst til å prate selv. Men du kan i hvert fall gå ut. Du får ikke lov å være her mer. Dessverre. Du vil ikke gå herfra? Nei. Du er ikke ønsket i dette rommet lenger. Kan du gå ut? Sikkert, altså. Herre min. Kom deg ut! Kom deg ut! Kom deg ut! Du har ikke overvisning, du har ingenting å gjøre. Kom deg ut av døra med en eneste gang. Gå ut! Gå ut! Hæ? Jeg ble kastet ut! Hvorfor det? Nei, de har innsett at folkemusikk er ikke popmusikk likevel. Hvis de gjerne viser folka, altså. Hva er det minst? Er det sånn sammensverdelse av gjerne viser folk, eller? De skal jo bare ha boyband og sånne her snille, fine jenter som står og plystrer når de synger omtrent. Mm. Så her soprana i moll. Nei, drømmen min nå, det er jo selvfølgelig å lage et eller annet til idoler, dere tilsvarende til idoler, der alle som liker folkemusikk, trekspill og etniske drakter kan få lov til å møte.